For det første vil jeg si at jeg er veldig glad for at den siste helsedebatten i Stortinget handler om folkehelse. Fysisk aktivitet er viktig for elevenes helse, trivsel og læring i skolen. Og det er bred enighet om vi må styrke arbeidet for å fremme befolkningens fysiske aktivitet. Og jeg kan forsikre om at regjeringen er opptatt av det. Som komiteen er kjent med, pågår det mye godt arbeid i skolen med å legge til rette for daglig fysisk aktivitet. Både erfaring og forskning viser at skoler, særlig på barne- og mellomtrinnet, finner lokale tilpasninger til rettlegge for fysisk aktivitet utover obligatorisk tid. Utfordringen er, etter regjeringens syn, ungdomstrinnet. Kun halvparten av 15-åringene følger anbefaling om minst en time daglig fysisk aktivitet, så behovet for økt fysisk aktivitet er stort. Forsøket med utprøving og evaluering av ulike modeller med ekstra time til fysisk aktivitet og kroppsøving per uke vil nettopp gi oss kunnskap om hvordan vi best mulig treffer nettopp denne elevgruppen. President, som komiteen peker på, kreves det innsats for flere samfunnssektorer for å lykkes med økt fysisk aktivitet i befolkningen. Regjeringen vil gjøre det lettere å velge en aktiv livsstil både i dagliglivet og på fritiden. Terskelen må gjøres lavere og overkommelig for flere. Det er et mål i folkehelsepolitikken å redusere utilstrekkelig fysisk aktivitet med 10% innen 2025. Det er ambisiøst, men vi har lagt et grunnlag i politikk og strategiutvikling som tar høyde for dette. Vi har løsninger som innebærer både målrettet innsats mot risikogrupper som en del av helse- og omsorgstjenesten, og innsats som favner hele befolkningen gjennom de universelle og de samfunnsrettede tiltakene, blant annet som en del av areal- og transportplanleggingen, og samfunnsutviklingen for øvrig. Nasjonale forventninger til regional og kommunal planlegging legger føringer, og intensjonene bidrar til samordning av nasjonal politikk. President, jeg mener det ville vært naturlig å vurdere behov for en egen handlingsplan for fysisk aktivitet i den neste folkehelsemeldingen. Folkehelsemeldingen er et viktig dokument for å sikre nasjonal samordning for å fremme fysisk aktivitet i befolkningen og støtte kommunesektoren i denne sammenhengen. En stortingsmelding legger rammer for en helhetlig satsing på tvers av sektorer, og vil samtidig være forpliktende overfor kommunesektoren og andre sektorer. Men jeg merker meg at en samlet komité ønsker en handlingsplan for fysisk aktivitet, og det vil selvsagt bli fulgt opp. Det åpnes opp for replikkordskifte. Første replikant er representanten Kjersti Toppe. Toppe, vær så god. Takk. Det var under behandling av folkehelsemeldingen i forrige stortingsperiode at flertallet her kom sammen om en formulering om at målet var en times fysisk aktivitet i skolen hver dag. Når denne regjeringen tok over, så ble den formuleringen lagt til side, og i regjeringsplattformen så kom en ny formulering om at den skulle legge til rette for økt fysisk aktivitet eller noe lignende. Spørsmålet mitt er hvorfor statsråden ville ha vekk målsettingen om en times fysisk aktivitet i skolen hver dag som lå i den forrige folkehelsemeldingen. Hva var begrunnelsen for den endringen? Statsråd? President, denne diskusjonen den har gått over mange år, og ulike partier har tilhørt ulike forslag som har hatt svært ulikt innhold. Jeg mener at det som er viktig, det er å ta de riktige stegene i riktig rekkefølge. Og det som er hovedutfordringen, som jeg også var inne på i mitt innlegg, det er fysisk aktivitet på ungdomstrinnet. For det er samtidig med at også ungdom begynner å bli mindre aktive på fritiden. Og vi har behov for mer kunnskap om hvordan vi kan sikre at dette blir gjennomført på en sånn måte at vi faktisk når også de som fra før av er minst fysisk aktive, nettopp i den aldersgruppen, og det er det som regjeringen har prioritert penger til. Og jeg er mer opptatt av hva vi faktisk får til, enn politiske målsetninger som ikke blir fulgt opp med tiltak. Representanten Toppe til ny replikk. Takk, president. Er det slik at statsråden og regjeringen er imot at barn og unge, uansett om en går på
og hvor en bor og hva slags skole en går på, skal få en times fysisk aktivitet i skolen hver dag. Er en imot det, prinsipielt, siden en gjør om slike målsettinger som det var flertall for? Statsråd Høie. President, det er nettopp denne type debatter her som ikke har ført noe sted hen, og som jeg har følt har gått som pingpong-diskusjoner i Stortinget over mange år. Og det bidrar ikke hverken med fysisk aktivitet eller respekt for politiske diskusjoner. Jeg er mer opptatt av å sette i gang de tiltakene som er riktige for å bedre grunnlaget for å få mer fysisk aktivitet i skolen.